Varmt velkommen til Fantasi helse. Mitt navn er Johan Erkrö, jeg er kokk og matentreprenør. Mitt navn er Cecilia Fürst, jeg er spesialistlege i Sverige samt i integrative og function medicine i USA. Og jeg heter Nils Pär Skåra, jeg er performance coach, Kosovs-veileder og idrettsutøver. Og Med denne podkasten skal vi hjelpe og inspirere deg på veien mot en fantastisk helse. Yes, nå er vi tilbake igjen, og i dag skal vi faktisk prate om når helse blir til uhelse i forhold til kost og trening. Så velkommen, Nils. Takk skal du ha. hyggelig. Da, hva har du med dette emnet? Jeg tenker på når går det går helsesammen med til overdrift, og risikerer at, at det blir uhelsesamt. Mm. Um, først og fremst bare med den tittelen av 'når blir helse uhelse'? Det er klart at um, hvis helse blir uhelse, uhel så er det per definisjon så er det jo ikke helse mer. Så <laughs> jeg tror det er viktig um, at man har en klar definisjon på hva helse innebærer. Og <clears throat> Mange har kanskje litt usikkerhet rundt dette her som gjør at de rett og slett ikke klarer å ha så veldig god helse. Så det er klart at en hvilken som helst tilnærming til å enten å spise sunt eller trening Hvis noe av det medfører angst, eller bare at man har et anstrengt forhold til de metodene man bruker for å oppnå det, så er det jo et Per definisjon ikke noe som bringer deg bedre helse, gir deg heller ubalanse. Um, og den fellen tror jeg det kan være veldig lett å, å falle inn når man, når man prøver å forbedre helsen sin, men det er egentlig ikke helse man, man oppsøker. Det er noe helt annet. Men hva hva er er grensen? grensen Når Når går det det fra til med treningen at blir ohelsesamt? Um, så jeg tror mye av det har å gjøre med um, Mest de interne prosessene som foregår. Um, vi er så vant til å se etter de eksterne resultatene. Og uh, rett og slett bare måle ting eksternt. Slik at vi vil ha en definisjon og si at dersom en person trener så så mye, så er ikke det sunt. Men egentlig så er det ikke det man burde se etter. Um, det man er nødt til å se etter, det er noe som er veldig subjektivt, som er vanskelig å måle. Og det er hvilken opplevelse er det personen har mens de trener? Hvilken opplevelse er det de har? Hvilket, hvilket forhold er det de har til trening? Ikke antall timer de trener, f.eks. Så der kan man jo se en ganske stor forskjell på Du tar en person, du tar en toppraceutøver, f.eks., som kanskje har et um, et veldig kall det sunt og balansert forhold til trening, i hvert fall i forhold til den, um, de mentale relasjonene man har til det, som trener 30 timer i løpet av en uke. Og så har du kanskje en person med anoreksia som også trener 30 timer per uke. Det kommer til å sånn, Kvalitativt, hvordan de opplever den treningen, og hvilken effekt det har både på den mentale helsen, men også den fysiske helsen. Kommer til å være veldig, veldig, veldig forskjellig. Så jeg, um, jeg tror aldri det vil være noe fast fasitsvar på Hvor går grensen i forhold til noe man kan måle eksternt og si at dette er for mye? Det kommer alltid til å være personlig, det kommer til å være, det til å være subjektivt. Um, og... Jeg tror det viktigste er at det, bare, det handler om at enhver person er nødt til å være eh, bevisst over sitt eget forhold til trening, sitt eget forhold til kosthold. Og, og kjenne selv på når det bikker over til at det begynner å medføre eh, mer anstrengelse enn det motsatte. Det kan vel også at om denne terningen skaper stress Att at følelsene er at 'fikk jeg ikke til den treningen?' og at det starter masse kjedereaksjoner. Da ja. kanskje det begynner å bli litt usunt. Oh, Absolutt. Ja. Absolut. Og så tenker jeg også kanskje, hva er motivasjonen til treningen. Mm. Om det bare handler om at okay, 'jeg vil se ut som han skuespilleren', eller hva det nå er, for noe. og eh, det er bare er fettprosent som spiller noen rolle Egentlig, egentlig er viktigere enn selve treningen, kanskje. Ja. Ja. Det kanskje også er litt... Uten tvil. Altså, jeg er virkelig inne på noe akkurat det der med um, Hva er motivasjonen, og hva er intensjonen? Det, altså, det kan være et veldig bredt spekter med ulike intensjoner som kanskje ikke er så veldig uh, sunne for en selv, og som kanskje bare er en oppskrift for at man kommer til å uh, havne i ubalanse, både mentalt og fysisk. Um, Først og fremst så kan man um, kanskje én ting Man kan se to brede kategorier som, som er nokså normale og nokså ulike. Så har man kanskje den um, um, ene kategorien som uheldigvis uh, nok er uh, nokså økende i dag, spesielt for unge mennesker, som har å gjøre med uh, valideringsbehov eller uh, mindreverdighetskomplekser, eller at man føler at man, man er nødt til å bevise et eller annet. Motivasjonen for å være godt trent er for å vise andre at Se, jeg er, jeg er flink, eller jeg ser bra ut, og um, man feeder av den liksom, bekreftelsen fra andre om at um, ja, man er rett og slett Enten at man vil føle seg bedre enn andre, eller kanskje for å fylle et tomrom. Hvis det er noe inni seg selv som gjør at man ikke føler seg bra nok, av en eller annen grunn, så bruker man trening eller kosthold, eller til og med bare helse, som et, um, et middel for å fylle det tomrommet. Um, det er jo ikke til å legge skjul på at vi lever i et nokså materialistisk uh, samfunn. Og et uh, nokså statusdrevet samfunn. Og veldig lenge så um, har jo penger vært det som har uh, definert hvor på statushierarkiet uh, man ligger. Men i nyere tid så um, har flere oppdaget uh, det at det å ha en bra trent kropp f.eks., kan gjøre at man kan få en, um, en nokså høy status i det det materialistiske samfunnet vårt, fordi kroppen kroppen, er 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 materie det også. Hvis <laughs> hvis man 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 fokusert på det fokusert på, kroppen, um, på samme samme måte som som folk kan anta at ah, noen er suksessfull og og har um, har har disiplin diverse, en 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 bra karriere, mye penger, så gjør man de samme som en person som har en, uh, veltrent kropp. Og Derfor tror jeg det kan være veldig fristende for noen som enten søker status, eller rett og slett har et valideringsbehov, mindreverdighetskomplekser og har et usunt forhold og et ubalansert relasjon til uh, motivasjonsfaktorene bak det å trene. Og så tror jeg en annen kategori, som kan være nokså normal, um, som, som er Kanskje drevet av noen av de samme usikkerhetene, men i, i det, nesten i det andre ekstreme. Um, det er rett og slett bare det å være, det å være pliktoppfyllende. Og det, å, det at man er opptatt av at man skal gjøre det som er riktig man skal gjøre det som er bra. Man har kanskje blitt fortalt um, Man blir påvirket av skremselspropaganda. at det er ikke bra å spise sånn og sånn, da kommer du til å bli syk. Eller um, hvis, hvis du spiser disse tingene, så er Ja, flinke mennesker spiser uh, sunt. <laughs> og så føler man en slags uh, hvis, man er, hvis man er pliktoppfyllende og uh, man vil på en måte følge strømmen, føle at man ikke er en, um, en failure, <laughs> kan det hende at man føler et slags um, Anstrengt, behov om å rett og slett bare um, Ja, gjøre, gjøre det som noen andre har definert er viktig og bra. Fordi man får matet inn hele tiden, enten om det er gjennom media, en en der der vi for, forhåpentligvis klarer å formidle ting på på balansert måte men man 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 får høre hele tiden at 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 burde man burde spise sunt og man burde og datt. og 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 gjøre ditt datt hvis hvis det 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 ikke samsvarer med måten man spiser spiser føler man, um, man føler selv at man spiser dårlig for eksempel, um, så kanskje man føler seg viktigste jeg er at, um, man rett og slett bare tar man tar eierskap over sin egen helse, man tar eierskap over bare det å være bevisst på hva som er viktig for en selv, uten å la noen andre definere det for deg, så er det en, en av måtene å motvirke akkurat eh, den problematikken på. Ja, precis. Så tenker jeg at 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 vi har har om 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 det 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 men just når du du prater om det der, der sosiale medier gjør gjør jo ikke saken bedre, og og synlighet sånn nå liksom litt anstrengt til det her, og Uh, du poster bilder på din egen kropp, og du får masse likes, på det så liksom kanskje kommer det inn en ond spiral ut av det også. Mm. Uh, og og samme, du, du kom inn litt på kosten der også. Ja. Uh, og det er jeg som kokk, og liksom, mat for meg er jo, smaker og nytelse, men for visse sånn blir det kanskje en fiksering. Mm. Og at det handler mer om gram på en våg enn en liksom at du skal nyte noe. For så er det vel også med visse idretter, eller kanskje ikke elitedretter, men kanskje mer vanlige personer som trener my mye at de har sagt ja, jeg skal ha sixpack og jeg skal ha lav fettprosent, og, og så begynner de mæte alt inn i Instagram. Hva, ja. hva tenker de om det? Um, tenker at Du er jo inne på noe viktig der når du, når du nevner det med idrett, f.eks. Det er noe um, Når du spurte meg innledningsvis om uh, min erfaring, så kan jeg si at um, Um, jeg har nok både opplevd og observert um, dette temaet fra uh, flere ulike perspektiv. Uh, det er tidlig i livet, da jeg vokste opp, hele barndom-ungdomstiden og tidlig uh, voksentiden, så var vel idrett, eller mer spesifikt basketball, en lagidrett, en veldig stor del av livet mitt. Og jeg kan trygt si at um, um, Både opplevde og ser en stor forskjell på noen som er um, drevet av å utvikle seg innenfor en lagidrett, f.eks., eller noen som er drevet av at man skal ha en sixpack eller bare oppnå en viss kropp, at det er det, er det som er uh, motivasjonen bak det. Så noen ganger For um, utenfra så kan det så kan det kanskje Begge deler kan virke like fremmed. Hvis man ikke, hvis man ikke er en toppidrettsutøver, så kan det virke som Ja, bare det jeg nevnte innledningsvis, da, med å si en profesjonell toppidrettsutøver um, uh, en, en profesjonell basketspiller i NBA for eksempel, som trener ekstremt mye um, Hvis man ikke vet at de er i NBA, man vet ikke at sånn sted, alt man glorifiserer rundt det så uh, for en vanlig person, sånn at man kanskje de trener ekstremt mye, det der kan ikke være sunt. Det kan ikke være, kan ikke være bra uh, for en. Men jeg tror så snart man er um, Så snart man er dedikert til noe som er uh, noe, noe som er større enn å bare um, Mate sitt eget ego. Hvis man har lidenskap for noe, hvis man har lidenskap for en idrett Um, og man er lidenskapelig involvert i en prosess, i en utviklingsprosess. Og det å oppnå noe sammen med andre personer i et lag, det er det det handler om å være et menneske. Det er det det handler om å virkelig um, prestere på et høyt nivå, både fysisk og mentalt. Og... Um, det er veldig veldig, veldig langt ifra det man ser um, mange Som kanskje ikke har opplevd hva det uh, innebærer å uh, trene hardt i en idrettssammenheng. og Spesielt en lagidrettssammenheng. Kan komme litt tilbake til det senere. For jeg føler også å ha sett kanskje litt, litt forskjell på uh, lagidrett og individuell idrett. Jeg tror uansett som mennesker så er det viktig at man opererer i et lag. Hvis man driver med noe Um, sånn helt i isolasjon, fysisk. Over tid så kan det kanskje skape en viss uh, ubalanse, når man ikke har andre, andre rundt seg, til å sånn, holde deg litt i, i kinnet. Um, så det tror jeg er veldig, veldig uh, Veldig viktig for unge mennesker nå til dags. Man ser dette med Instagram og, og hvordan man blir påvirket av sosiale medier. og diverse altså til alle foreldre der ute som har små barn. Og min største oppfordring er sørg for at de er involvert i lagidrett, og at de får uh, den, uh, men mentale, det, det mentale forholdet til uh, trening og fysisk aktivitet, jobbe sammen uh, uh, i et lag. Og kjenne at man faktisk blir bedre. hvis man får en bra trent kropp som et resultat av det, så kommer man nok til å ha en ganske forskjellig innstilling rundt det enn noen. Som aldri har drevet med um, noe idrett eller noe som har mer å gjøre med å bare se bra ut, f.eks. Um, det tror jeg er veldig viktig. Ja, eh, vi tok opp dette emnet lite for at vi fikk en lysner som hadde litt spesifikke spørsmål om dette området. Mm. Eh, og det når man blir sykelig opptatt av både kosten og treningen, så har man en diagnose som heter ortoreksi. Kan du forklare litt om det? eller det du til om det? det, det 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 til til Slik jeg forstår det, så jeg vil, um, et, er er et, et nyere begrep som som uh, ikke ikke har blitt uh, klassifisert en en offisiell uh, psykisk, uh, det er ikke en offisiell psykisk lidelse. diagnose, men, det, men det til å beskrive når noen blir kalde, sykelig opptatt av Uh, kosthold og trening, men det er mest kosthold det er snakk om. Og symptomene man ser liksom Vi snakket om innledningsvis, ironisk nok, så man, uh, er man kanskje sykelig opptatt av å spise sunt. Men symptomene og resultatet av denne innstillingen er at um, man får ikke bare en usunn uh, mental helse, men man får også en usunn fysisk helse. Og begge to henger alltid sammen. Nummer én, hvis man eh, lider av mye stress og har dårlig mentalhelse av den grunn, så kommer det til å påvirke kroppen negativt fysisk pga. kronisk forhøyede stressnivåer. Det har fysiologiske konsekvenser eh, i tillegg til mentale konsekvenser. Men det andre man ofte ser, som kanskje er det vanligste, er ikke bare at folk er sykelig opptatt av å spise sunt. Men de er kanskje sykelig opptatt av å spise magert for at man skal um, unngå å legge på seg eller være så, være så lean som mulig, ha så lite fettprosent som mulig. Så det man veldig ofte ser hos folk som har um, ortoreksi, er at de blir underernærte. Og det er jo ekstremt ironisk at hvis man er opptatt av uh, helse, at man ikke får i seg uh, nok næring, man får mangel på ulike næringsstoffer. Jeg tror kanskje det vanligste um, selv, om man ikke, selv om dette her ikke går til det helt ekstreme, så tror jeg det er veldig mange som faller inn i fellen at de begynner å få et, um, de å få et restriktivt forhold til, Eller en restriktiv innstilling overfor kosthold, i stedet for en um, inkluderende innstilling. De har mer fokus på hva de ikke skal spise. Enn hva de faktisk skal spise. og Så er det så mye fokus på alle de dårlige tingene som ikke er bra for deg. at Til slutt så blir man helt paralysert og føler man ikke kan spise noen ting. Og da, Det er en oppskrift for å bli underernært. <laughs> da går man rundt og bare spiser Ja Spiser veldig lite, rett og slett. Og um, det kan jo selvfølgelig føre til at man får en lav fettprosent. og Hvis man trener mye i tillegg, så så kroppen kan, den kan være Kroppen er utrolig. Den er veldig tilpasningsdyktig. Man kan, man kan til og med tilsynelatende se godt trent ut. Fordi man kan ha en overgjennomsnittlig mengde med muskelmasse. Det, ikke, det er ikke samme som når man har anoreksia, hvor man bare vil være så tynn som mulig. Ha så lite muskler som mulig. Um, men man kan allikevel se på en person man kan nesten liksom bare se på fysikken om det ser sunt ut eller ikke. Hvis man har noen, selv om de er godt trent, som har en ekstremt lav fettprosent, og kanskje de har blitt veldig fiksert på at de er nødt til å ha det året rundt, og har en livsstil som gjør at de må spise på en måte for å opprettholde den lave fettprosenten året rundt, så medfører det um, at de blir underernærte, har en Uh, veldig dårlig um, hormonkomposisjon, de er i hormonell ubalanse. Um, og mest av alt sannsynligvis sliter med ulike mentale utfordringer som et resultat av det. Enten om det er i form av um, angst og stress. Um, eller rett og slett uh, sånn, Kan komme litt tilbake til det etterpå, så for det er nok også ganske sentralt dette her, men bare Uh, behov for å kontrollere ting, at man blir sånn liksom control freak Det er nok også veldig vanlig, mange som befinner seg i den kategorien her som er control controlfreaks. Um, der er det noen kanskje noen uh, enkle ting det er viktig å være bevisst på for å motvirke akkurat den problematikken. Og det er også viktig å påpeke at det bø man kan oppleve mange av disse tingene uten at det har gått så langt. Som at man sier at man har ortoreksi, eller at man sier at man er syk. At man er syk mentalt. Um, kanskje man til og med er i, har um, ganske god mental helse totalt sett. Men vi har jo alle ting vi uh, Vi har jo alle utfordringer. Mentale utfordringer, fysiske utfordringer. Um, og det er nok veldig mange som kan kjenne seg igjen i mange av de samme utfordringene selv om det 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 ikke har gått like langt, og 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 da er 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 viktig å å, være bevisst på de tingene hva man kan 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 gjøre for å, nummer nummer motvirke at at utvikler seg seg videre, og nummer to, kanskje ta noen enkle grep som som gjør at det kan balansere seg ut litt mer. Ja. Er det mest altså, eller er det også, få Så i hvert fall ut ifra personlig erfaring så vil jeg si at det avhenger ganske mye av hvilken idrett det er. Og sannsynligvis bare um, litt individuelt for hva slags personlighetstype man har. Fordi jeg vil si generelt sett, hvis man har en, en lagidrett Hvor ferdighetsnivået er det mest avgjørende for at man kommer til å lykkes. Så er det nok ikke så veldig normalt. Um, for det er, det, er det, det er mindre fokus på kropp, det er mindre fokus på uh, um, ja, ting som var med kosthold og, og, og trening. For det, det er ikke det som kommer til å avgjør hvor, hvor god man blir. I individuelle idretter hvor kroppskomposisjonen spiller en avgjørende faktor for um, til hvilken grad man kommer til å lykkes, så er det nok mye vanligere. Og dette, dette er jo nokså kjent. Man ser eksempler av det eh, i skihopp, f.eks. Flere som sliter der fordi det må være så liten og lett som mulig. Man ser det i eh, langdistanseløp. Eh, der jeg tror man rett og slett De har statistikk på at dersom man går ned 1 i eh, kroppsfett, så tilsvarer det en reduksjon på så og så mange sekunder. Per 3000 meter eller per 10 000 meter, f.eks. Det sånn dette, er, dette er ting de vet om. Og det er klart at, Hvis man driver med en individuell idrett, um, og, og spesielt hvis man trener mye i isolasjon Man løper lange turer alene. man, sånn, um, og, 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 og en annen ting som er viktig, desto færre faktorer um, som som, som spiller en stor rolle for at man skal lykkes, desto større er sannsynligheten for at man kommer til å utvikle et, et usunt forhold til disse tingene. Fordi da kan man veldig lett bli en control freak. Hvis man, um, hvis man tar kanskje uh, den Jeg vil ikke kalle det en idrett engang, men den eh, nå, For de som hører på dette på lyd, nå viser jeg idrett i gåseøynene. Um, så er jo det en fitness Body fitness, bodybuilding um, Det må jo uten tvil være der hvor man ser mest av disse problemene. Fordi det er relativt få faktorer som spiller inn på um, om man har suksess eller ikke. Altså det er rett og slett sånn at hvis du, bare, uh, hvis, hvis du følger et treningsprogram slavisk etter punkt og prikke, du følger en kostholdsplan slavisk etter punkt og prikke og så kanskje til og med tar noe um, Tar noen seroider som i hvert fall ikke er bra, verken fysisk eller psykisk, så kommer man til å lykkes. Og da vil det være en fordel å være en control-freak. Du, du kommer til å gjøre det veldig bra. Um, men hvis du tar i en, en annen type idrett, f.eks. det jeg hadde personlig erfaring med å vokse opp med å spille basketball, en som basketball. Så er det så mange faktorer som uh, spiller inn på om man har suksess eller ikke. Som en i-reserver. at du, du kan ikke være en control freak. Hvis du prøver å være en control-freak, så kommer du til å prestere dårligere. fordi du kommer ikke til å klare å lykkes med å kontrollere alle de tingene som er viktig. Pluss at en av tingene som er uh, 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 viktig for å lykkes i en lagerrett, er at man er uh, man, At man gjør andre bedre. At man fungerer bra, at man klarer å samarbeide bra med andre, og at man er sosial. At man klarer å omgås med andre mennesker utenfor banen i tillegg. Så der vil jeg si at det er jo i grunnen mye mer representativt av uh, bare den verden vi lever i, og den, den uh, hverdagen man egentlig har. Det er så mange faktorer som spiller inn på uh, altså både vår velvære og hva skal man si? Hvor um, Hvor vellykket man er i, i, i gåseøynene, enten i samfunnets øyne eller etter uh, sin egen definisjon, også, hva det nå er nær man prøver å oppnå. Så er, det, så er det så mange faktorer som spiller inn i helheten av hva det innebærer å være et menneske, at man vil ikke klare å kontrollere alt sammen. Så hvis man har en tilnærming der man prøver å kontrollere alle uh, faktorene, man prøver å måle alt sammen ned på uh, grammet, um, og sekundene, um, Så er det en, en oppskrift på å ikke gjøre det bra i det større bildet. I livet, kan man kalle det. Uh, når det gjelder helse, mental helse, fysisk helse. Sosiale relasjoner. Bare det å kunne connecte med andre mennesker. Og bare oppleve hva det innebærer å, å leve på et høyt plan. Så det tror jeg er viktig, viktig å ta hensyn til, både for toppidrettsutøvere og mosjonister. Mm, hva tenker du om sånne strikte treningsopplegg? Som til 16 weeks of Hell, eller liknende Når du skal mæte alt. Jeg vet ikke hvordan det går til, men kjenner du til sånne opplegg? Um, ja, vi fikk vel et spørsmål om dette her med 16 weeks of health. Så jeg, kan bare si med en gang. jeg kjenner ikke til detaljene til akkurat um, det opplegget. Så jeg kan ikke uttale meg noe om jeg syns det er bra eller dårlig. Men den eneste kunnskapen jeg har om det opplegget, blir jo avslørt i tittelen. Um, 16 weeks of hell. Bare denne ideen om at man er nødt til å gå gjennom uh, helvete for å oppnå gode treningsresultater, uh, det er, for å si det mildt, en, um, en løgn. En løgn som Sannsynligvis er veldig salgbar, på grunn av um, hele denne uh, mentaliteten. Jeg tror, jeg tror folk liker å ta litt uh, stolthet i at um, de, har, de har disiplinen, de har, uh, de har nok uh, selvkontroll til å kunne gjøre noe som de fleste andre mennesker ikke klarer å gjøre, som medfører mye lidelse. Um, og dermed oppnår de bedre resultater pga. det. Uten tvil så er man nødt til å gå utenfor Man er nødt til å um, man, man slipper ikke unna det at man er nødt til å teste komfortsonen sin. Hvis man skal ha en hvilken som helst slags uh, utvikling. Men dette med at man er nødt til å lide, og at uh, ting er nødt til å oppleve sånn Altså uh, dårlig, det vil jeg si i lengden. I lengden kommer så å si alltid til å medføre at uh, nummer én, man får dårligere resultater. Så selv om man er resultatorientert, um, så er ikke det den beste strategien. Men nummer to, det sier egentlig i seg selv at uh, det kommer ikke til å oppleves eh, noe bra. Hvis man gjør det til en livsstil å leve i helvete <laughs> og nå, nå sier de bare 16 uker, da. Det, det er jo kanskje også en verdi å ofre kanskje sånn litt sånn At, at, at man, man ofrer noe midlertidig for å få en større belønning i lengden. Det er også en sånn universell eh, mekanisme som, som vil gjelde. Men, men man, man er ikke nødt til å lide. Og jeg vil påstå, hvis jeg kan, kan snakke av eh, egen Personlig erfaring um, Når jeg trener hardt, og jeg kjenner at kroppen jobber, og jeg kjenner kanskje litt sånn fysisk smerte, og, så kan jeg med hånd på hjertet si at uh, jeg lider ikke i det hele tatt. Jeg koser meg. Jeg storkoser meg. <laughs> og uh, jeg vil si at det er, um, det er galskap og idioti å gjøre noe regelmessig som uh, gjør at man uh, lider. Vi, uh, vi, er, vi, er, vi, er ikke, vi er ikke plassert det, det er nok lidelse i verden som det er her. Det er ikke, ikke vits i at vi påfører oss ekstra lidelse med vilje fordi man skal føle seg tøff eller bra. Så um, jeg vil si at det er fullt mulig, ikke bare mulig, men optimalt, at dersom man skal oppnå noen gode treningsresultater, at man finner noe man faktisk trives med, at man nyter prosessen. At når man går på trening, så er ikke det noe man føler å, at noe man gruer seg til. Nå må jeg å, nå, nå blir det helvete igjen. Nå må jeg gjøre dette her. Og, og det, det blir det der nå må, det, det pliktoppfyllende behovet. Um, løgnen man har blitt matet av um, Enten om man bare lyver til seg selv, eller om noen andre har um, klart å overbevise deg om at det er nødt til å være sånn, den er så kraftig. Og den er så viktig at man overkommer det, at man, at man igjen tar eierskap over prosessen, definerer hva som er viktig for en selv. Nummer én i forhold til hva, når er det man får hvilke, hvilke omstendigheter er det som kommer til å uh, medføre at uh, man kommer til å bli lykkeligere, at man kommer til å uh, få bedre livskvalitet, at de rundt deg kommer til å ha bedre livskvalitet. At man er veldig klar og tydelig på hva det er, for det kommer til å være forskjellig for enhver person. Og så at man metodisk og erfaringsmessig finner den prosessen som nummer én kommer til å medføre det mest effektivt for deg personlig. Og nummer to Man trives best med. Fordi det fins 100 000 forskjellige måter det går an å bli eh, godt trent eller få bedre helse Og det vil være forskjellig for alle sammen. Og da føler jeg det er veldig viktig at man finner den måten man trives med, som bare setter bort ifra resultatet, bare livsstilen i seg selv, bare den maten man spiser, og den måten man trener på, bare det i seg selv. Gjør at man føler seg bra og har lyst til å, lyst til å stå opp om morgenen og, og, og gjøre det. Nummer én, det kommer til å føre til at man faktisk får bedre resultater eh, i lengden. Men det er ikke det som er det viktigste engang. Nummer to, det kommer til å gjøre at man har det bra her og nå, mens man gjennomfører de tingene. Ja veldig bra. Ja, jeg, tenker, jeg vet ikke heller hva det er 16-week-off ikke, okay. Kanskje noe sånn Navy Seal-greier. Jeg, jeg tenkte direkte på noe sånn Navy Seal. Mm. Og der er det kanskje litt som du sier, at det er mer eh, test av disiplin. og liksom, Hvor mye kan jeg pushe kroppen? Mm. Så det, det er kanskje ikke riktig trening. Det er mer det er noe annet. Du, du, du tester dine grenser mer, Ja. som jeg ser det som. Der tror jeg, slik jeg ser det, forhåpentligvis så er vi i ferd med å, å gå gjennom et slags paradigmeskifte når det gjelder akkurat det der, den militærmentaliteten? Fordi man er nødt til å se ting eh, i perspektiv. Og forstå hvorfor ting har utviklet seg til å bli det det har. Hvis man ser på militæret som et eksempel, der forbereder man seg til krig. Uh, og ikke bare virke som helst krig man ser, krig har også forandret seg gjennom tiden. Hvis man ser på hvordan krig var um, Altså, bare tilbake til andre verdenskrig. Eller tilbake til første verdenskrig. Hvordan, hvor, hvor mye mer brutalt det egentlig var. Bare mellom de to krigene, og så går man enda lenger tilbake. Gå tilbake til, um, til middelalderen eller før det. Det blir bare mer og mer brutalt. Det er klart at Hvis man skal forberede seg til noe slikt, og være en uh, dyktig kriger, så sier det seg selv at metodene man er nødt til å gå gjennom for, uh, for å virkelig være forberedt på det, de er, de er nødt til å være nokså ekstreme. Og så uh, er det noen som <går> har kommet på ideen Og det har jeg fått erfare litt også av å spille basketball i USA, det er derfor jeg sier det er et paradigmeskifte det er mange trenere, um, lagidrettstrenere, og det er da idrett ikke begynner å bli gøy, som, uh, som bruker den samme, de samme metodene. De tenker at hvis man bare kjører et militært opplegg med et lag, så kommer de til å bli så tøffe at uh, da kommer de til å bli bedre enn de hadde blitt ellers. Men... Jeg tror tilbake til det, det vi snakket om tidligere, med at uh, man faktisk ikke er nødt til å lide for å oppnå uh, gode uh, resultater. Det må være spesifikt i forhold til hva man, er, uh, hva man skal oppnå. Hvis man skal ut på en basketballbane og prestere bra, eller hvis man bare skal få en bedre trent kropp, f.eks. Selv om uh, formålet er så primitivt som at man elsker å se bedre ut. Forhåpentligvis er det ikke hovedmotivasjon, det hovedmotivasjonen, men vi har snakket om det tidligere også, det er viktig at man ikke neglisjerer det fullstendig heller. Det er naturlig at man har lyst til å se bra ut, så lenge det ikke er hovedfokuset. Um, så er det på ingen måte um, representativt å forberede seg til det eller oppnå det på samme måte som man måtte gjøre med Altså for å forberede seg til uh, uh, krig. Og, og jeg tror at vi, vi begynner å Uh, nå har verden utviklet seg til at vi begynner å... Uh, vi har såpass mye luksus, spesielt i det norske samfunnet, at um, spesielt unge mennesker, de, de gidder rett og slett ikke å gjøre de greiene der. <laughs> og da må man finne andre metoder. for å oppnå. Da er Det veldig viktig, det som er farlig, er at da kan det gå i den andre ekstremenden. Da kan man bli likegyldig, da kan man, um, kan man bli lat, da kan man være veldig sånn Um, at, at, man ikke, at man ikke tåler noe ubehag eller eh, lidelse i det hele tatt. Og lidelse kommer man aldri til å slippe unna, uansett, uansett hvor luksus man har det, uansett uh, hvor bra liv man har. Det er, sånn er det bare. Men jeg tror likevel den hverdagen vi lever i, er såpass forskjellig fra hvordan den har vært før. At vi kanskje kan ha en litt annen framgangsmetode til hvordan man, hvordan man utøver disiplin. Helt enig. Ja, men Bra. Jeg syns vi har vært gjennom det meste nå. Har du noen ting du vil si avslutningsvis? Har du Noen siste råd? Jeg syns jeg har gitt mange bra råd, men om det er noen siste du vil legge til? Jeg vil bare si det at um, en fellesnevner for alt dette her um, Behovet om å være godt trent. Behovet om å gjøre de riktige tingene for å få god helse. Um, behovet om å prøve å kontrollere alt sammen. Måle opp ting i ulike gram. Eller, om det ikke har med helse å gjøre, bare kontrollere ting generelt sett. En god motgift til alt det der er å bare Puste ut litt. Altså bare gi litt slipp. Bare gi litt faen, rett og slett. Kanskje ikke, kanskje ikke bra å banne, men det er det beste, kanskje den beste måten å beskrive ja. <laughs> litt, litt sånn. Hvis man gjør det, så tror jeg man faktisk um, Man vil se at um, ting kan falle på plass. Ting kan falle på plass på en måte som man ikke er smart nok til til å å få til selv hvis man man prøver å kontrollere alt sammen. Bare ta ta litt avstand, være bevisst på hva som er viktig, ta det med ro, så kommer man nok langt. Ja, Veldig bra avslutt. Yes, ja, men Da tenker jeg at vi runder av for i dag. Så takk, Nils. Takk selv. Så neste uke har vi faktisk besøk av en spennende gjest, men det får du vite mer om senere. Så takk for nå. Ha det bra. Takk for at du satte tid til å på hva vi hadde å si. Om du har du spørsmål til kommende avsnitt, så finner du det avsnitt på vår Instagram-konto. Vi tar også samlet informasjon på vår hjemmeside. Vi takker for oss fra vår studio i Vollebøckefabrikken i Oslo. Ha en fantastisk dag!